Bjørn, har du skal... Har vanskelig for å se for meg Leif Ove Andsnes med det sverdet. Jeg tror ikke han der, men du skal ha for at du modig. Du tør å by på noe annet enn det vi forventer. Det har du gjort siden audition. Og så du, jeg har sagt det før, du teknisk briljant, vil jeg si. For jeg forventer ikke at du så god når du driver med utkledning. Og. Så tusen hjertelig takk for underholdningen. Tusen takk. Janne. Ja, Bjørna. Nå har du gjort tema filmmusikk hver kveld, eller hver gang vi har sett det. Og du har liksom økt for hver gang. Og så tenker jeg at jeg ønsker at du snart begynner å lave din egen filmmusikk. Fordi det er nydelig med de danserne alt, men det blir litt forstyrrende for min del. Sånn at jeg vil høre mer på det, selv om det er veldig kreativt og gøyalt løst. Så er det jo du som er hovedpersonen for oss her i kveld. Bra. Ja, Bjørna. Du er uten tvil en veldig, veldig leken kar. Og det er det som jeg liker veldig godt med deg. Som Bjørne sier, du teknisk veldig, veldig dyktig. Du skal bare passe deg at du ikke freser gjennom det, sånn at det forsvinner i det tekniske. Men jeg synes dette var utrolig fint gjennomført, og en god idé. Tusen takk. Bjørne, jeg synes du er superkreativ. Du tar oss med inn i en verden som er veldig spennende. Jeg må også si, som jeg også, som dommerne har sagt også her, meddommerne har sagt at du er så flink teknisk, du er det. Jeg liker verden du skaper med utøverne, som, for å si det på den måten nå, de superflinke individuelt også, må få sagt det også. Veldig flinke utøvere du hadde med deg. Det som litt vanskelig at på et punkt så ble det litt at jeg, det stoppet litt opp for meg. Jeg ventet på et høydepunkt fra din side, spillmessig, hvor vi fikk virkelig komme inn og se deg i front. Så det litt sånn, jeg synes det fint, men også litt... ja, Bjørne, de vil se mer av deg. Ja. Ja, jeg prøver så godt. Jeg kommer meg ingen vei vekk fra pianoet. Nei, men hvis du skal lage din egen filmmusikk, ja, hva slags film vil du ha laget musikk til da? Jeg må lage noe fantasy-musikk da. Prøve å være kanskje på Game of Thrones eller noe sånt. Oi, får vi kanskje det i finalen? Hvis du har lyst til å se Bjørne i finalen, så må du gå inn på TV2.no og stemme gratis der. Bjørne, mine damer og herrer.